Julia vil spille basket, men Sofie vil spille handball. Hva kan Sofie gjøre for å få Julia til å leke med henne? Nei, hva skal du med den? Basket er jo kjedelig. Vi spiller jo alltid håndball. Basket er også kjekt. Men kan du spille litt? Jeg tror jeg kan slå deg. Nei, det gidder jeg ikke. Nei vel. Hvorfor gikk du? Jeg sa bare at jeg ikke ville spille basket. For å få andre til å leke med deg, må du også leke det de andre har lyst til. Nei, hva skal du med den? Basket er jo kjedelig. Vi spiller jo alltid håndball. Basket er også kjekt. Men kan du spille litt? Jeg tror jeg kan slå deg. Ja, ok, greit nok. Du har ikke sjans mot meg da, på ballen da. Og så kan vi kanskje spille håndball etterpå. Håndball er egentlig kjekkast, uten tvil. Når du lar andre bestemme, er de også mer villige til å være med på det du selv har lyst til. Du kan spørre hva den andre personen ønsker å gjøre. Fortell hva du ønsker å gjøre. Bli enig om det først gjør det den andre vil, så gjør det det som du vil. Ikke alltid krever for viljen din.